Hei, unnskyld, unnskyld meg. Har du tid til å svare på et kjapt spørsmål? Jeg har ikke lært å bremse. Det går bra. Det vi lurte på I dag, bør de skittne og maste utlendingene som tigger på gata I Oslo sendes direkte hjem? Eller det slik at de faktisk har rett til å sitte og plage lovlydige nordmenn på den måten som de gjør? Altså... Jeg har også mine problemer og mine utgifter, selv om jeg ikke har 18 unger I Romania. Hvis du skjønner hva jeg mener, så har jeg en bil som trenger bensin. Min bestemor må ha en ny Ming-vase. Nei, de utlendinger, de driver med sånn organisert tigging. Ja, det har jeg sett selv. De sitter ofte 5-6 stykker I samme bilen. Samme språket snakker de også. Ikke norsk. Kan du gjenta et spørsmål? Oh, ja, hva synes du om de utlandske tiggerne I Oslo? Og fokuset, det må jo være på å hjelpe tiggerne. Så de kan bli integrert I det norske tiggermiljøet. De kan starte firma. Da får du masse startkapital og sånn. Og vet du hva? I tillegg til det, kommer det et brev I postkassa I går. Jeg tar det opp, stort brev, åpner det, trekker opp på konvolutten, ser på det, får sjokk. 100 000. I arveavgift på forskuddsarv. Og da kan de jo gå på kurs, tiggekurs, hos, for eksempel hos de norske tiggerne. Så de kan lære seg å tigge på den norske måten. Du han kjendisen, du han. Bare I Norge det går, ja. Bare I Norge. Vet du hva jeg gjorde med det? Jeg gjorde sånn. Løp ut døren, gikk ned til elven og kastet det ut rett I hodet på en svane, vet du. Tror jeg kunne hjemme på TV? Kanskje, hvis du har lyst. Mm. Tror jeg pen nok? Ja, absolutt. Mer enn pen nok. Jeg støtter heller de norske tiggerne, jeg. Ja, for da går ikke pengene til sånn organisert kriminalitet. Det går bare til at de kjøper litt stoffer og piller til seg selv. Mitt svar til deg, nordmenn må bare ta vare på seg selv før de tar vare på andre. Ikke sant? Må på kurs. Må på kurs, ja. Du lyst.